Fin introduksjon. Tusen takk for invitasjonen hit. Jeg prøver å si ja til så mye som mulig når det kommer til dette temaet. Og nå når jeg hørte på han Thomas prate, så kom jeg altså på så mye at jeg har så mye greier på det arket her nå, at jeg skal prøve å komme gjennom det på den der tida. Men det ikke nok. Fordi at dette et stort tema, det mange lag, det mange aspekter. Men jeg skal prøve å fortelle litt om min reise og min opplevelse. Jeg heter da Marte, jeg nordlending som dere hører, jeg bor i Bergen og har gjort det i alt for mange år. Neida, det fint i Bergen. Jeg har vært musiker i 18 år og sykepleier nå i snart 6. En av grunnene til at jeg valgte å ta sykepleierutdannelsen var det at jeg har holdt på med solidaritetsarbeid nesten hele mitt voksne liv. Jeg har jobbet mye i Midtøsten, i Palestina, spesielt med ulike prosjekt. Og jeg hadde lyst på å ta en utdannelse som kunne brukes til noe håndfast ute i verden. Da jeg var ferdig sykepleier, så ventet jeg på tillatelse til innreise til Gaza. Dette var på høsten 2015. Men den søknaden ble avslått, og dette var jo midt i den såkalte eksplosjonen av flyktningekrisen, som noen kaller det. Jeg ikke spesielt glad i det begrepet, flyktningekrisen, fordi at det impliserer at det var en krise som rammet oss.
men det var aldrig våres krise. Som så mange andre så var det umulig å forholde seg likegyldig til bildene vi så på nyheten i denne perioden. Og jeg og venninna mi Hanne Lossius, som lege, som jeg egentlig skulle reise til Gaza sammen med, vi bestemte oss for å reise til Lesbos november 2015. Vi skulle jobbe for en fransk organisasjon som formidlet helsepersonell, og vi kom til en situasjon som var fullstendig kaotisk. Det var hundrevis av båter som kom til de greske øyene hver eneste dag. Det var ingen oversikt over organisasjoner som var til stede. Det dukket opp nye organisasjoner hver eneste dag. Det var ingen som koordinerte hjelpearbeidet. Og de som satt med den største byrden, men også gjorde den aller største innsatsen, det var lokalbefolkningen på Lesbos. Vi satte opp en akuttklinikk i en liten landsby som heter Skala, der veldig mange av båtene kom inn. Og det var en kaotisk situasjon, men det var også spesielt på den måten at menneskene som kom, de var så glad. De var endelig fremme i Europa. De hadde klart sitt livs farligste reise. Og de klatret ut av båten med ungene sine, med nyfødte, med noen få eiendeler i noen plastposer, med gamle og syke foreldre. Og de kastet seg på stranda og gråt fordi at de hadde klart det. De var fremme i Europa. Jeg husker det var spesielt en ting som gjorde så utrolig stort inntrykk på meg. Det var en dag vi sto i denne klinikken vi hadde bygd opp. Rett ved siden av denne klinikken så lå det en liten kafé. Og hver gang vi fikk melding på telefon at ok, nå er det en båt som har forlist. Dette var i november. Lesbos er iskaldt på vinteren. Det er et rått og kaldt kystklima. Og når vi fikk melding på telefon at nå er det en båt som har gått ned, og de kommer inn med så og så mange personer som er nedkjølt og som har behov for akutt medisinsk hjelp, så hadde vi alliert oss med han som drev kaféen. Og hver gang dette skjedde, så sprang han inn på kjøkkenet, stoppet det han holdt på med og begynte å varme opp vann. Så var det en dag vi satt der og spiste lunsj, og jeg spurte han, hvorfor gjør folkene på øya det her? Hvorfor er de så deltagende i det arbeidet? Hvorfor stiller de husene sine til disposisjon og bidrar med mat og klær? Og så gikk han inn på kjøkkenet, og så hentet han et bilde. Og så viste han meg en gruppe mennesker som sto på en strand, og en båt som var på vei inn. Så sier han, dette er min familie, som flyktet under 2. verdenskrig, og her står de på stranda i Aleppo i Syria og er klart å ta dem imot. Nå er det våres tur. Dette var i 2015. Folk var overlykkelige over å være i Europa. De fortalte forferdelige historier, og når vi kom til Lesbos i 2015, så var det like etter hos Sylvi Listhaug hadde uttalt her hjemme at ingen måtte forvente å bli båret inn på gullstol i Norge. Det var ikke en celle i kroppen min som var i tvil om at alle de menneskene jeg møtte hadde flyktet for livet. De hadde flyktet fra noe som jeg ikke engang kunne forestille meg. Så kom vi tilbake i 2016 og jobbet i en stor leir på fastlandet som heter Eko, som lå ved siden av en enda større leir som heter Idomeni, på grensa til Makedonia. Og nå var det annerledes, for nå hadde grensene i Europa begynt å stenge. Og dette visste folk. Det hadde skjedd noe. Og på denne tida så begynte greske myndigheter å omfordele folk i disse såkalte ulovlige leirene inn i militært regulerte leirer. Og der er det mange av de som fortsatt sitter på fastlandet i Hellas. Men de greske øyene, der er situasjonen annerledes.
Det var en ganske signifikant stopp I båttrafikken etter EU sin avtale med Tyrkia. Men vi vet at særlig siden mai 2019 så har greske grensevakter, tyrkiske grensevakter og tyrkisk politi begynt å se mer og mer en annen vei. Og den har gått jevnt og trutt oppover igjen. Vi fortsatte å reise til Hellas omtrent en gang I året. Noen gang var vi der to ganger I året. Sist jeg var der var nå I februar, og jeg skulle egentlig ha vært der nå. Da vi kom til Lesvos I 2015, så var Moria, som et tidligere fengsel, opprettet som en transitleir der mennesker skulle registreres før de ble fraktet videre. Det skulle kun være en registreringsstasjon før folk ble sendt videre til fastlandet. Men Moria har vokst. Og som Thomas sa, så det nå et sted mellom 21 og 22 000 mennesker der. Moria ser sånn ut at du har selve kjern, det som opprinnelig var transitleiren, som dette gamle fengselsbygget, og så det noen sånne isobokser, plastbokser, der de aller heldigste får bo. Så har du section A og section B, som avstengte områder der de aller mest sårbare får være. Og så har Moria bredt seg ut alle kanter, oppover langs olivenlundene, I tynne sommertelt, med berg av søppel og kloak flytende rundt. Og som jeg sa I stad, Lesvos iskaldt. Og jeg har sett mange frostskader, og jeg har sett mange skader der folk kommer inn med svære brannsår, fordi at det har vært mødre som har fyrt opp med kull og paraffin inn I teltene, fordi at de livredde for at ungene skal fryse ihjel. Nå på sommeren det ekstremt varmt. Det har allerede vært mange dager der det har vært over 40 grader. Det flyter av søppel, det fullt av rotte, det kommer slanger inn I teltene. Det enda ikke påvist koronasmitte I Moria, men sanitærforholdene katastrofale. De færreste har tilgang på varmt vann, det ikke strøm. Det omtrent 1400 mennesker per vask. Og folk bor tett I tett I tett. Så mange av de pasientene som kommer inn på den eneste klinikken som ligger igjen inne I Moria, der jeg har jobbet, syke på grunn av forholdene de bor under. Og det fryktelig lite vi kan gjøre. Min pappa, som en ekstremt erfaren lege og spesialist, og som nylig har blitt pensjonist, valgte å reise ned til Moria I januar og jobbe der I 14 dager, og kom tilbake og sa, jeg har aldri følt meg så hjelpesløs før. Og det fordi at man som helsearbeider vant til å kunne hjelpe pasienter med å fikse et problem, starte en behandling, gi en medisin. Men I Moria så det bare brannslukking. Det finnes 7500 barn I Moria. 140 av de ungene har alvorlig og kronisk sykdom som de ikke får behandling for. Fordi det lille sykehuset på Lesvos overbelastet og har sluttet å ta imot flyktninger. 850 av disse I Moria helt alene. 200 av de aller heldigste får bo inne I section B
eller Section A. Resten det ingen som har oversikt over. En ting med Moria som man kan fortelle om sanitærforholdene, teltene, søppelet, alt det der. Men det ikke det som gjør mest inntrykk. Det som gjør mest inntrykk, det det han Thomas snakker om, at det farlige når man begynner å miste håpet. Å komme tilbake til Moria i 2019, etter at leiren hadde vokst seg så gigantisk stor, det var et helt ubeskrivelig sjokk. Vi fikk se dokumentasjon fra flere flyktninger som allerede hadde vært i Moria i flere måneder. Det første som skjer når de kommer dit at de blir registrert, og så får de et såkalt police number, altså et identifikasjonsnummer og et ark. Det eneste beviset på at de eksisterer. Og så det å vente på innkallelse til første intervju. Og vi har sett flere dokumenter som viser at det mange som har fått innkallelse til sitt aller første asylintervju i 2024. Dette et fullstendig overbelastet system. Jeg har lyst til å fortelle om en av disse. Og det fordi at jeg tror det viktig å få fram noen enkelthistorier for å vise på hvor mange måter dette systemet har sviktet på. Jeg var på jobb i klinikken. Dette var i 2019. Og så kommer den italienske lege inn til meg og sier, Marte, du har litt ledig tid. Jeg har en gutt her som heter Mustafa. Og han har vært på klinikken i flere dager. Han ser ganske pjusk ut, men jeg har tatt alt av prøver. Jeg finner ikke ut hva det som galt med han. Kan ikke du snakke litt med han? Prøv å finne ut av hvor han bor og hva slags situasjon han i. Og så fikk jeg tak i en av tolkene. De som tolka på klinikken, de flyktninger selv og bor i leiren. Og mange av de bruker opp til 10 timer hver dag frivillig for å tolke for diverse feltarbeidere. Så han ble med, og vi snakket med Mustafa. Og Mustafa fortalte at han var i Moria alene. Han hadde en far som ble drept av Taliban i den østre delen av Afghanistan. Og mora døde like etter faren ble drept. Så reiste han til broren sin som bodde i en annen del av landet. Men broren hadde 4 barn og sa til Mustafa at her det ikke trygt. Du må bare komme deg vekk herifra. Og jeg har ikke kapasitet til å ta vare på det. Mustafa kom seg over til Europa og ble registrert når han kom. Og det sto i papiret han viste meg at han var 18. Men den gutten som satt framfor meg, han var ikke 18 år. Han var liten og tynn og vegret seg for å gi blikkontakt. Og snakket så lavt at nesten ikke engang tolken fikk med seg hva det var han sa. Han fortalte at han sleit med å sove, han hadde mye hodepine, og han følte at han trengte hjelp. Og så gjorde vi en avtale om at han skulle komme tilbake til klinikken dagen etterpå, så vi kunne snakke litt mer sammen. Fordi plutselig så var det et eller annet som endret seg, og jeg hadde ikke tid lenger. Men så kom han ikke dagen etterpå, og så klarte jeg ikke å slippe han. Og så spurte jeg tolken, som heter Rahmat, kan du vise meg hvor Mustafa bor, vet du det? Ja, jeg vet hvor han bor. Og så tok han meg med rett bak klinikken, som området til de greske myndighetene, og der gresk politi registrerer de nyankomne. Og der inne det et stort industritelt, som har plass til om lag 100 mennesker, der
de nye ankommende skal vente til de ferdig registrert før de kan gå ut I leiren og finne seg et sted og slå opp telt. Og jeg har vært mye rundt I Moria, men inne I dette teltet for nyankomne, det noe av det verste jeg har sett I mitt liv. Det var urin og avføring overalt. Folk låst inne der. De kommer seg ikke ut, og de kommer seg ikke inn med mindre de syke. Folk sov på tynne pappplater rett på gulvet. Det var søppel som fløyt, og de lå I praksis nesten oppå hverandre. Helt inne I dette teltet for nyankomne så finner vi Mustafa. Og jeg sier til han, ok, ta med deg alt du har av papirer, og så blir du med på klinikken. Jeg tenkte, dette fader ikke noe sted for en unge å være alene. Og det finnes en regel at de nyankomne skal ikke oppholde seg I dette teltet lengre enn en uke. Prosessen skal gå kjapt. Registreringen skal gå kjapt. Så tar Mustafa med seg papirene, og jeg ser igjennom det, og ser at, men her står du at du har vært inne på klinikken for 7 måneder siden. Her I Moria. Ja, det stemmer det. Så du har altså vært I dette teltet for nyankommende alene I 7 måneder. Ja. De sa de skulle gi meg beskjed. Men det var ingen som hentet meg. Og jeg var så rasende at jeg ikke visste hvor jeg skulle gjøre av meg. Og jeg gikk til Abdulhadi, som sjefen for klinikken, og viste han papirene, og sa at her et barn som venter på å bli sett av den legen, den ene legen I Moria, som skal bestemme hvor gammel disse guttene og han kjent for å være hard. Og han har ventet der alene I 7 måneder. Abdulhadi ser på meg og sier at ja, jeg vet, sånn det. Han hadde aldri hørt om Mustafa før, men han hadde hørt om lignende saker mange ganger før. Abdulhadi tok en telefon. Mustafa ble sett av denne legen dagen etterpå, og legen konkluderte med at han var 15 år, kanskje 16. Men dette skjer hele tiden, og det skjer fordi at det et system som ikke fungerer. Sist jeg var I Moria nå I februar, så fikk jeg kontakt med en syrisk mor som der alene med 2 små barn. Mannen hennes fengslet på en annen gresk øy, og hun vet ikke hvorfor. Og jeg har hjulpet henne med en advokat, fordi at 3 av brødrene hennes har fått beskjed om at de skal deporteres til Tyrkia, der de trygge. Etter at korona kom, så stengte alt ned I Hellas. Også asylsystemet. Så åpnet det igjen for 1,5 uke siden. Og på den 1,5 uka så har 2,500 mennesker fått mangelfull behandling av sin lovfestede rett til å søke asyl og fått avslag. Senest I dag, for 4 timer siden, så var det en båt utenfor Lesvos som holdt på å gå ned og som tok inn vann, der gresk kystvakt lå rett ved siden av og gjorde ingenting. Til slutt så ble båten og disse menneskene plukket opp av en tysk båt fra Frontex. De holdt på å drukne. Det som skjer I Hellas nå et resultat av at Europa svikter. Hellas har nærmere 120 000 asylsøkere per nå, og de makter ikke med det. De har bedt og tryglet om hjelp. Det noen få land som har nå sagt at vi skal bidra, og vi skal bidra med et anstendig antall. Men her I Norge så sitter vi fortsatt på gjerdet. Og dette viktig for meg å prate om, fordi at
det er en del av det å være solidaritetsarbeider. Hver gang vi har suttet på flyet hjem til Norge, så har vi sett på hverandre, og så har vi sagt at ok, nå begynner den viktigste jobben. Det å fortelle hva vi har sett hjemme. Da vi hadde jobbet nesten 3 uker på klinikken i Moria i 2019, så var vi helt ødelagt når vi kom tilbake. Vi måtte ha hjelp av en krisepsykolog for å i det hele tatt klare å sortere det vi hadde opplevd. Det var for mye selvskading. Det var for masse selvmordsforsøk. Det var for masse unger med tomme blikk som ikke oppførte seg som unger. Det er ikke en naturkatastrofe, det her. Det er en politisk, villa, humanitær katastrofe. Der menneskene sitter og mister håpet i et berg av søppel fordi at Europa ikke vil bidra. Det er sannheten. Og jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har suttet på møte med politikere, med UD, og fortalt om situasjonen. De inviterer oss. Selvfølgelig inviterer de oss, og så sitter de litt sånn halsløv i blikket, og så hører de på det vi har å si, og så sier de, ja, vi har stor respekt for innsatsen dere gjør som frivillige. Men så gjør noe da. Som medisinsk personell så står vi der og holder oppe en situasjon som frivillige, som er deres ansvar. Det er ikke vårt ansvar. Vi står der og venter på at dere skal komme med kavalleriet og bidra. Hvis noen hadde fortalt meg for 5 måneder siden, da vi startet denne aksjonen om evakuere barna fra Moria, hvor vanskelig det kom til å bli, så vet jeg ikke om jeg hadde orket. Vi har jobbet systematisk. Vi har brukt alle mulige innfallsvinkler. De siste 2 månedene så har vi klart å mobilisere 119 norske kommuner som har vedtatt i kommunestyremøtet at de støtter oppropet og at de har lyst til å ta imot. Vi har levert en liste på nesten 50 000 underskrifter. Og likevel så kom det et forslag i forrige uke som var så vagt og så uforpliktende at jeg kjente at nei, nå må jeg legge det her bort. For jeg klarer ikke. Jeg er så sliten. Og de siste 2 månedene har jeg snakket med utallige politikere. Jeg snakket med stortingspolitikere, parlamentariske ledere, masse ulike representanter fra organisasjoner. Jeg har snakket masse med UNHCR og EASO-representanter, som er de som tar seg av EU sin flyktningepolitikk. Jeg har suttet meg inn i de ulike systemene. Hva er kvoteflyktninger? Hva er relokalisering? Hvilke land er det som bidrar? Og hva er kriteriene? Hva er de sårbarhetskriteriene for de enskilde mindreårige som skal velges ut til relokalisering i andre europeiske land? Jeg har suttet meg inn i alt det her. Men han ordføreren her som spurte om det spørsmålet om desillusjonisme, det har jeg faktisk ikke kjent på før nå etter alle disse samtalene med politikerne. Jeg har aldri vært så desillusjonert som etter det politiske arbeidet vi har drevet på de siste månedene. Jevnlig så får jeg meldinger i innboksen min, jeg får mailer, jeg får melding på telefon. Mange av de er hyggelige, men mange av de er også mye mindre hyggelige. Noen av de anmeldes. Men det er noen ord som går igjen. 2 av de er spesielt at jeg er naiv og følelsesstyrt. Og at det nytter ikke i møte med en bærekraftig asylpolitikk. Men hva skal vi som helsearbeidere
bruke annet enn vitnebeskrivelsene fra det vi ser og opplever og behandler? Hva annet skal vi bruke enn stemmen vår? Og hva skal vi gjøre da når ingen lytter? De oftest brukte argumentene jo, som Thomas også var inne på, at nei, vi kan ikke ta imot alle, og ja, det finnes flyktningeleire over hele verden som forferdelige. Ja, det helt sant. Men det også noen klare politiske grunner til at vi, Norge, skal bidra i de greske leirene. Jeg har vært i nærområdene. Jeg har vært i Libanon, jeg har vært i Tyrkia, jeg har sett de leirene som der. Tyrkia har nesten 4 millioner flyktninger, Libanon har nærmere 1,5 millioner. Hellas har 120 000, og vi i Norge sitter og diskuterer om vi skal ta imot noen få, så fremst 8-10 land gjør det samme. Vi får nesten ingen asylsøkere hit fordi at Europa hermetisk stengt. Norge var et av de landene som støtta EU-Tyrkia-avtalen. Vi et Schengen-land, og disse leirene og det greske asylsystemet som nå svikter på alle mulige måter, delfinansiert av EØS-midler som Norge skryter av at de bidrar med. Hjelpe de der de er. Det ikke noe der de er. Det ingenting der de er. Det et overbelastet system som i ferd med å ty til fascisme, for de takler det ikke. Da vi reiste hjem i februar, 2 dager etter, så ble frivillige angrepet av høyreekstreme utenfor Moria. Og de gikk ikke etter flyktningene, de gikk etter de frivillige. En skole og et aktivitetssenter ble brent ned. Folk ble angrepet og slått med balltre. Frivillige sine biler ble knust. Resultatet av dette var at mange av organisasjonene var nødt til å evakuere, for det var ikke forsvarlig å ha sine frivillige der lenger. Og det betyr at situasjonen nå, et minimum av helsetilbud, ingen aktivitetstilbud til de 7,500 ungene, ingen som distribuerer mat, klær, sanitetsprodukter. Så det vil si at de menneskene som bor i Moria bruker mesteparten av dagen sin til å stå i kø til mat som jeg kan love dere at ingen av dere hadde rørt. Hvis dere hadde muligheten til å velge noe annet. Det finnes ingen plan for hva vi gjør når korona kommer til disse leirene. Det finnes ingen plass å evakuere dem. Det finnes ingen isolasjonsmuligheter. Det 7 respiratorer til sammen på Lesbos. Men vi har fortsatt veldig god tid her hjemme i Norge. Nei, vi kan ikke hjelpe alle. Det har vi aldri hevdet, vi som har kjempet for at Norge skal bidra. Men vi kan hjelpe noen. Så lenge vi skyver det argumentet foran oss at vi ikke kan hjelpe alle, hva sier det om oss da? Hvem blir vi? Hvis dere hadde visst hvor mye tid jeg bruker på å prøve å finne ut av hvordan skal jeg... For alle de som ikke har mulighet til å reise ned til Lesbos, hvordan skal jeg beskrive det her så tydelig at de skjønner hvor alvorlig det er? Hvor mye det haster? Vi kan gjøre noe for noen, og det bedre enn å ikke gjøre noen ting. Disse konvensjonene som vi har forpliktet oss til, menneskerettighetene, barnekonvensjon, flyktningkonvensjon, det ikke verdt papiret det skrevet på. Hvis vi ikke gjør noe nå.
Hør, kjære du, som sitter med beste kort på handa. Du som ser ned på alle krømmene her på jord. Du som lar bølgene slå evinnelig mot stranda. Og som gir næring nok til mat på våre spor. De sier at navnet ditt skal vi holde. Og vi prøver vel, men auna i fattig sak. Vi så opptatt ut av ting vi handler billig. Og før vår neste tar vi sjelden i et tak. Og vi vet at helt til slutt så lar du skje din vilje. Her og der oppe. Så har du gitt oss båt med åra og med tilje og fullmakt til å styr vår egen livsseilas. Og bevare meg når du skal tilgi våre skylder. Da blir det mye og glatt over hver du trykk. For vi har rota livet til det reine mylder. Og børa blitt alt for tung for våre søk. Og de makta, jeg blir bare amatør. Allikevel, jeg ber deg merke disse ordene. Det ei bønn om hjelp jeg skulle ha skrevet før.